Hei, jeg heter Vegard Tryggeseid, og er født i Hordaland og Rogaland. Jeg liker historie, og det gjør du også, din cowboy. I dette historieprogrammet skal vi ta for oss historie, som for eksempel vikingtida, for eksempel Vietnamkrisen, og for eksempel Kubakrigen. Vi skal også ta for oss kjente historiske personer, som den kjente norske forfatteren Henrik Ibux, og også løven Simbos i Løvenes konge 1, og den Norges første kvinnelige forfatter, Camilla. Og du spør kanskje, får vi dette på eksamen? Hvilken eksamen? Dagens episode handler om vikingtida. Vikingtida var en spesiell epoke. Hei og velkommen til Natur og Hav. Mitt navn er Odd Hollywood, og med oss i dag har vi naturmarkedsstudenten Berg Studentby. Han er naturviteren Berg Studentby. Ja, for hvordan ble vikingene verdensledende i slåss? Og hvordan beobret de en hel verden ved hjelp av slåssing? Og ja, for på vikingtida så var sverd foretrukket, som de var få. Sverd og foretrykket i vikingtida. Hvilken eksamen? For du går til. Vet du at dette er Berg? Ser du dette her? Jeg er Berg. En liten viking sier mer enn 1000 år. I så fall er jeg millionær. Men viktige ting på agendaen nå. Nå skal det være seerspørsmål som dere, mine små kamerater der ute, utenfor kamera, har sendt inn. Og dere har gjort dere god flid med dårlig arbeid. Og for å få hjelp til disse vanskelige spørsmålene, så skal vi få inn en professor som forhåpentligvis heter Sheriff Nypefred. Og det gjør han også. Velkommen inn, professor Sheriff Nypefred! Det er på tide med første seerspørsmål, som lyder som følger. Det lukter søppel for inn i Mac-en. Har jeg da kjøpt meg feil Mac eller en riktig søppelkasse? Spørsmål nummer to. Sauer ulv i fåreklær? Vi kan jo... Ved neste spørsmål inneholder et bilde som henger ved spørsmålet.
Og her har vi et bilde av en bok. Nærmere bestemt en eksemplar i bokserien Hvem var hvor? Og spørsmålet er, hvem er dette? Det er en vanlig oppfattelse at trær er harde som jern og ubrekkelige. Men det er ikke alltid tilfelle. Da har jeg fått inn et nytt spørsmål. Ja, greit, sheriff. Det lyder som følger. Hvilke flagg hadde vikingene? Godt spørsmål. De har fått inn et spørsmål fra Jørn i storbyen. Han spør, hva het vikingene? Ja, Jørn, mange vikinger hadde navn, men noen hadde ikke. Ja, det er jo noe vi vet. Ja, det er noe du vet. Du har skrevet det på boka di, du. Og det er liksom solgt en null eksemplar. Selv når det var mammutsalg på bokkilden. Ja, det stemmer. Og her sitter jeg med et spørsmål fra seerne. Vikingtida, den tids nåtid. Det ble faktisk sendt inn av, du kan gjette riktig. Et bilde av Freddy Dos Santos. Ja, den berømte balkongen fra Sandasøye. Bark, der B-en står for bark. Mm. Og resten av bokstavene bare fullfører. Det, ja. Hvor mange vikinger satte seg fast? Ja, hvem er Mose, og hva gjør Mose akkurat her? Og så er det andre. Ja, det spørsmålet kom inn fra en liten ungfole. Som av en eller annen grunn er en liten nørdegutt som kaller seg Kunnskapets tre. Han skriver også at han befinner seg i en bok i skrivende stund. De forsøkte jo. De hadde på en måte alltid tenkt at det skulle være med trær akkurat der borte. Ja, da har du fått inn et spørsmål fra seeren. Ja, og det er den lille nørdegutten som sendte inn spørsmål i sted, som har sendt inn et nytt spørsmål. Og jeg må bare prøve å få oss. Husker hvordan han hørtes ut på telefonen da han sendte det. Jeg har kjørt meg småbriller, fordi jeg vil løse den aller minste skriften i bøkene mine. Ja, det stemmer, for her har jeg faktisk fått inn min egen gjest. Hva er det han da? Tuborg Etterskog. Tusen takk for at jeg fikk komme. Jævla pils. Da er det på tide med en liten reklamepause. Dette programmet er sponset av sesong 2 av Sopranos. Av salt. For godt til å være salt. Også sponset av flyet. Også sponset av Fluenes Herre, og på den andre siden av forfatteren bak Fluenes Herre. Og der kommer en ny reklame. Brødknaks. Sitter der fortsatt en gamle Tuborg-flaske. Og nå etterpå er den tilbake til det samme. Tuborg Etterskog. Mm. Du var programleder for et program tidligere som hette It's Viking Time på norsk, oversatt med vikinger på menyen. Mm. Og hva gjorde du der? Ja, det var et temabasert faktaprogram som skulle handle om vikinger. Endte opp med å handle om mat. Da en i settet var svært sulten. Så vi befant oss hele innspillingsdagen som foran kjøkkenet, kokkelerte litt frem og tilbaks. Så vi eksperimenterte litt med, ja, blant annet, ris og knaks. Men var det sånn at det var en som brant seg? Fortell om den ovnen. Ja, pluss at det var en som satt seg fast i en ovn. Brente seg. Som brente seg fast i en ovn. Hva sa du? Var det sånn at noen, var det en av dere? Brente seg i ovnen. En ja. Av de brente seg i ovnen. En av de brant seg i ovnen. Lagde dere melsuppa? Vi lagde, forsøkte vi oss på melsuppe, men med blandet UL. Smeget bra. Og så var det noe med en hund da.
som det begynte å handle om en hund på gammet. Ja, visst. Stemmer dette? Stemmer dette. Det ble villet uten hund inn på setten en gang, så mesteparten av tiden ville gå med da, til å skulle gjøre den rolig, den hunden. Mm. Hvor kommer bark fra? Det kommer fra USA, importert fra USA. Visste du at bark kommer fra USA? Men hva liker du best med vikingene da? Din forgrømmere pils! Det jeg liker best da, Mondro, er at de hadde navn. Noen hadde navn, noen hadde ikke. Ja, dette er noe vi vet at ja, noen av dem hadde navn, ikke sant? Og på andre siden, noen ja, uten et eneste navn. Det er noe du vet. Det er noe du vet. Skal vi se. Det er fin bark. Ja, det er veldig fin bark. Fin bark. Fin bark. Du vet en vanlig ting de sier om trær, er at de ikke, de er som snøfnugg da, i det at de... Finnes ikke. Jeg liker det at vikingene satser fast. Ja, og dette er sånn vi vet. Ja. Mm. Hvis jeg kunne tatt med én ting fra én ødeøy, så måtte det blitt et minne for livet. Hvis jeg kunne tatt med én ting fra én øy, så hadde det vært båten. Tatt båten. Inn til fastlandet. Kveldspils. Så jeg føler meg veldig, veldig frimodig. Tilbake igjen til Ødøy. Hvis jeg kunne ta én ting, ville det korte trekk vært et smålig fly. Flydd. Nå er det nok. Nå skal du høre musikkinnslaget ditt. Her kan du se en maurtur. Du må være forsiktig med maurene akkurat her. Det er en færre hjul. Det er en færre hjul, ja, Thomas. Oi, nå ser jeg faktisk at du blør litt fra panna. Ja. Går det? Greit. Går det bra med det? Det går greit, egentlig. Ja. Jeg tar ikke ligge med det, da. Ja, sånn går det når Tore blør. Hva har vi lært i dag? Det er på tide å runde av programmet. Hva har vi lært i dag? Ja, vi har lært at mange av vikingene har noen navn, og at noen satt seg fast, men hvem har satt seg fast? Da ser det ut som den døra stopper her, og det er greit. Og hva har vi lært videre i dag? Jo, vi har tenkt at... Faren min ble jo drept av en viking, og han skulle holde vikingene med selskap. Og moren min, hun ville ikke vite av det. Så, og faren min, han...
Thank you.